till säsongstarten av Robin på Storpjakt, säsong 3. Och vi startar med på färre bråk i bakgrunden. Och är du nyfiken på hur jag startar då i säsong 3? Det blir Oslo. Här har vi Munch-museet där, Operan där, och så har vi Salt där. Ett svärt kurskip där. Så, det jag såg på intron, det är att jag ska faktiskt ha... Det är nog det största mappet jag någonsin har varit borta egentligen. Det är nämligen Sandtanshaugen-mappet. Och den har hela 52 stolper. Och jag aner inte hur lång tid det vill ta, men... Vet du hva? Jeg tar det utfordringen på en strak arm, ja. Så, vi starter med den første stolpen akkurat her. Der er den første stolpen her, og så skal vi faktisk sette kursen lengen trover mot det bygget her. Skal vi se. Sånn, det litt vanskelig på grunn av skyggen. Ok, skal vi se. Da den registrert, og så skal jeg faktisk sette på klokka mi her. Ja. Den klokka her, den skal registrere hele reisen min. Fra første stolpe til siste stolpe. Så det kommer til å ta lang tid, men jeg bare tar på strak arm, ja. Så neste stolpe, det faktisk... Se det bygget borti der, det nede ved bygget, der er det neste stolpe som jeg skal ta. Så da er det bare å sette på klokka, og så kommer det seg dit. Ok, det ser jeg det hele havneområdet her er faktisk klippetongen. Og stolpen skal være rett ved siden av det svære bygget der. Så dit skal vi. Ok, her har vi nesten stolpe her. Så vi fester rundt denne livbøya. Skal vi se, det kan bli litt vanskelig på denne vinkeren der, men... Jeg får bare gjøre forsøk. Her har vi... Jeg aner ikke hva slags sted det er. Det er slags utested ute på Bippar. Bippetangen heter det. Skal vi se, det er en rødt stolpe da, så det er jo veldig nice da. Skal vi se. Sånn. Nå skal vi se, hvor er det skal det nå? Jeg skal videre faktisk oppover der, og der er det faktisk noen blå, og en tre blå, og en rød på Akershus festning. Jeg tenkte å spare disse her til slutt, og så stikke bort de to grønne her da. Så... Alright! Da får vi bare komme oss av gårde til Akershus festning. Rett foran meg der, så har vi Akershus festning. Det er fire stolper det ligger på dette mappet. Jeg har jo også vært her før, på sesong 1 av stolpejakten. På stolpejakt sesong 1. Da var det noen stolper her da. Her har vi neste stolpe her, og den er blå. Sorry about that. Skal vi se. Måte opp appen din. Der. Jeg har ikke lyst til å... Altså, dere lurer ikke på hvorfor jeg scanner og det ser på meg. Det er fordi at de ikke skal scanne koden via videoen. For det vil være juks. Skal vi se, da har jeg tatt stolpen her. Det viser seg at det ikke er registrert, men jeg har jo registrert denne stolpen. Det er faktisk, jeg tenkte å spare Akershus festning til slutt, og så ta to stolper i nærheten innenfor gamle login, og så et sted som heter Bankplassen. Det er et eller annet sted der, så jeg må vandre siden av veien, og så gå forbi... Jeg må finne en gangfelt et eller annet sted. Ok. Jeg finner sikkert på noe, så da
Anyways, så fortsetter vi mot de to sølpene, som er grønne. Da har vi kommet til bankplassen. Veldig fin fontene her da. Og så kan jeg se en grønn sølpe festet på dysølpen rett foran meg der. Skal vi se. Sånn. God start på denne gutt. Altså, det jeg tenkte å si det først og fremst sist da, det er at på slutten av turen da, så skal jeg vise deg en oppsummering på hvor langt jeg har gått, hvor mye kalori jeg har brent, og hvor lang tid jeg har brukt, og ikke minst poengsummen på Sølpejakt-appen. Da skal vi faktisk... jeg er der oppe, og nå skal jeg ned igjen til neste sølpe som ligger der. Da går vi. Det er et hotell eller noe? Men det er egentlig ikke et hotell da. Det står jeg så på skiltet her, så det er et slags Molvis grafisk, Veders plass auksjoner og The Government's Group. Nasjonær militærmedisinsk poliklinikk. Ja. Interessant sted da. Skal vi se. Neste sølpe er det. Rett på hjemme der. Ganske enig. Sånn. Da har jeg tatt de to grønne sølpene, og nå er det bare å sette kursen mot Akershus festning. Som ligger rett borti der. Her borte, der har vi et slags krigsmuseum for mange verdens rette kriger. Vi hadde verdenskrig, og så mye rart. Jeg har faktisk vært her et par ganger da jeg gikk på barne- og ungdomsskolen, jeg husker ikke. Men jeg husker dette området her veldig godt da. Det er et slags krigsmuseum. Men det er ikke tiden nå. Nå skal vi over brua inn til Akershus festning. Hvor fint det fire sølpe er. Så er det neste sølpe. Den er blå. Yes, yes. Sånn, ja. Da har Inker vært her, gutt. Se her, da. Her har vi flott utsikt. Over Bygdøy. Ja, Aker Brygge borti her, da. Ja, ja. Yes, yes. Flott utsikt der. Men vi må fortsette videre oppover der til neste blå sølpe. Så da går vi dit da. Her har vi neste sølpe her. Foran en strålende fin utsikt. Skal vi se. Skal vi se. Vi skal fortsette oppover festningen. Vi må gå rundt her og innover der. Da gjør vi det. Her har vi neste blå sølpe her på Akershus festning. Skal vi se. Nå rister det på klokka mi, men det trenger jeg ikke tenke på. Jeg har vist noe mål etter hvert. Sånn. Ok. Siste sølpen for Akershus festning. Det ligger faktisk rett på tuppen borti der. Da kan vi bare gå dit. Ok, den neste sølpen ligger faktisk bak denne... Ja, jeg ser rundt der! Bak denne fareskiltet. Så jeg bare skanner den nå, så jeg ikke forstyrrer han fyren som ser på utsikten her. Alright. Hvor skal jeg nå egentlig? Ok.
Ja, da skal jeg faktisk ned på havnivå. Skal vi se. Den neste sorten jeg skal ta, ligger faktisk langt ned i... ut på den lille kiosken der. Yes, Oslo Sightseeing Fjord Cruise. Her har vi neste sort på festa ved siden av her. Skal vi se. Ja, ikke så aller verst det. Jeg har bare lyst til å gjøre det en ting før vi går videre til neste stolpe. Få se. Dette neste stolpen ligger faktisk et eller annet sted borti der. Der har vi neste stolpe her. Skal vi se. Der. Det gikk jo veldig godt. Skal vi se, jeg må bare ta en titt på klokka her. Ok, jeg har faktisk gått en time, så jeg tenkte vi kan bare sitte på en benk og nytte sola og ta meg en liten pause. Så kan vi fortsette videre. Ja, jeg kan godt oppsummere det så langt egentlig. Jeg startet ved Vippetangen, og så tok det faktisk litt tid til å bimme rundt i det området, og så tok jeg noen solper på Akershus festning. Og det fikk jeg gjort i løpet av en time da. Yes, yes. På tide å ta en liten pust i bakken, og så fortsetter vi videre da. Jeg vet ikke hvor lang tid det vil ta egentlig, men klokka er bare 10. Så jeg tror nok at jeg er godt innan på det. Godt klarer meg helt fint. Yes. Da ses vi om litt. A few moments later. Yes. Da tok jeg meg en liten kort pause. Vi fortsetter ferden. Det jeg fant ut er at neste solpe, det ligger ved Nasjonalteater. Og jeg vet nøyaktig hvor den ligger den. Da har jeg kommet meg til Nasjonalteater. Her har vi en statue av Bjørnstjerne Bjørnson. Og bakke der har vi Henrik Ibsen. Og stolpen... Jeg ligger faktisk bak den dyktestolpen der. Jeg ser at jeg kan feste seg rundt med strips. Ja, men gutt. Skal vi se. Sånn. Skal vi se. Her er neste, egentlig. Ja, neste stolpe, det er ved Universitetshagen. Det ligger faktisk ved siden av universitetet. Og det er det bygget du ser på den her. Vi skal faktisk gå over der. Det er neste stolpe kan være ned, så da går vi dit. Her har vi neste stolpe her, ved Universitetshagen. På skannen da. Ja, kom igjen da. Sånn ja. Skriv en slik da. Skal vi se. Ja, der nå. Neste stopp, det er... Hestes plass. Ok. Jeg tror jeg vet hvor vi skal gå, så da går vi dit da. Ja, ikke sant? Solpe der over på alle siden av det gjerdet der, og... Herregud. Skal vi se om jeg prøver å scanne gjennom Kitty det? Skal vi se. Yes, jeg klarte det. Jeg måtte ta hånden gjennom gitteret for å få skanna det skikkelig. Skal vi se, neste stopp. Det er Teatergata. Og det ligger faktisk i nærheten av et område som er veldig godt kjent gjennom norsk TV-historie. Jeg skal vise dere hvorfor. Ja, det er ikke noe av det som kjenner igjen disse bygningene her. Det er faktisk Hotel Cæsar.
som er det en av de mest populære dokusåpp-seriene på TV2 gjennom tidene. Over 3000 episoder. Haha, helt utrolig. Altså, det bygget her er jo en slags forbilde av serien. Så vet jeg det. Men, stolpen ligger faktisk rett ved siden her, gjennom den gågata der. Så vi skal se om vi kan finne den da. Ja, jeg kan se det her. Skal vi se. Denne her. Der ja. Skal vi se. Hva er det neste her da? Vi skal mot... Åja! Vi skal til et sted der jeg har vært på i fjor sommer. Nemlig Oslo Reptilpark. Jeg vet jakt i orden her. Da går vi dit. Der inne har vi hyggen mot Oslo Reptilpark. Og solpen er her. Ja, der kutta lyden på grunn av noen mystisk grunn. Det jeg sa deg er at jeg skal på vei mot et ekmanske bibliotek der neste solp skal ligge. Her har vi en strålende, fin kirke. Og på den siden her så har vi et ekmanske hotell. Nei. Nå sier jeg igjen, et ekmanske bibliotek heter det. Beklager. Og der er det neste solp, og den er blå. Skal vi se, jeg beklager, jeg har sagt feil. Det var ikke med meningen. Skal vi se. Der ja. Skal vi se, hva er det neste? Hvor skal jeg nå? Vi skal til Tufteparken, Kristparken. Tufteparken? Ja, det er, ja. Det står at det skal til en park i nærheten, da. Alright. Ja, her har vi neste solpe her. Det er Tufteparken, man kan godt si. Alright. Det går veldig strålende. Neste solpe, det er ved Deichmannsgate. Deichmannsgate. Ja, nå kommer jeg inn på et område som jeg, i området Oslo, som jeg aldri har vært for. Og jeg har ikke vært på Sankthanshaugen i gang. Så, ja. Vel, vi får bare holde oss i bevegelse. Den er tross alt en time, vet du. Man må gå på solpejakt. Det blir flott, Tim. Her er vi neste solpe, som ligger på skrå med denne skiltet her. Jeg tar tilbake der jeg sa i sted om at jeg ikke har vært på det området før. Men egentlig, så har jeg egentlig vært her. Du skjønner det at House of Nerds på Vulkan-området ligger i nærheten, så jeg er faktisk i Vulkan-området da. I bydelen Vulkan. Så jeg kjenner igjen når jeg kommer hit da. Da er solpen registrert. Skal vi se, neste stopp, det er Hammerborg Fritidsklubb. Ja, og jeg begynner å kjenne at jeg må finne en toalett så fort som mulig. Jeg begynner å bli tidsregnet her. Ok, vi får bare fortsette å gå. Ok, nå har jeg kommet meg til en stor graveplass her. Ganske stort her. Her har vi neste stolpe. Tog litt tid til å komme seg opp dit. Skal vi se. Der. Skal vi se. Nå er det... Så begynner jeg å nevne meg at jeg skal ta meg en pause, men... Det som er helt problematisk er at jeg er så tidsnekt, det er ikke noen toalett i nærheten her engang.
Herregud. Ja, neste stolpe er på Egerbergløkka. Så da går vi dit. Neste stolpe er festet rundt stolpe der. Yes. Skal vi se. Sånn. Vi må, skal vi se. Det har gått en time og jeg trenger en pause. Men vi får begynne. Skal vi se, grønnsakshage. Der er neste stopp skal være egentlig, neste stolpe. Men jeg må finne et sted å ta med pause. Så jeg får bare finne et eller annet sted å ta det med ro. Og avslutte denne videoen her. Heldigvis så fant jeg en liten krakk som jeg kan ta en pause fra i det området her. En fin liten nærlighetskompleks her. Da tar jeg oss en liten pause her, og så kan vi runde av denne første delen av stolpejakten på Sankthanshaugen. Det har gått 2 timer, og jeg begynner å bli sliten alt. Men jeg har ikke lyst til å gi opp heller da. Jeg skal fullføre hele mappet, koste hva det koster vil. Uansett, så vil jeg bare si tusen takk for at du så på den første delen av Stolpe på stolpejakt Sankthanshaugen-mappet. Klikk gjerne like på videoen, abonner som ny, så snakkes vi til en annen video. Ha det bra!